folkens, og velkommen til en helt ny video. I dagens video så skal vi ha en back to school haul typ, men vi skal ha masse greier siden det er back to school haul. Og det første jeg tenkte å vise dere var, jeg har kjøpt noen greier, og jeg har fått noen greier. Jeg gikk nemlig inn på Finn, og så letet jeg etter sånne der typiske, du vet, sånn high school-skap. Dere vet, sånn som det her. Ja, jeg fant et kjempedårlig high school-skap på Finn, som ble gitt bort. Og jeg valgte å male det, og skrive mitt navn på, og gjøre masse greier. Og så hadde jeg lyst til å dekorere det, så sjekk det her. Bokstavene ble litt skjev, men det er bare skjermen med det. Og inni så er det rosa. Nå skal jeg kjøpe, nå skal jeg dra på Clas Ohlson. Jeg tok også litt sånn rosa der og der. Og nå skal jeg gå på Clas Ohlson og kjøpe litt sånn magnetiske greier som jeg kan feste inni klesskapet her. Og litt sånn stash til å ha inni her. Så jeg skal dra på Brotubben nå. Ok, så jeg driver nå og ordner med mitt lille skoleskap som jeg skal ha som litt sånn motivasjon til skole. Og den står der. Altså på siden der, ignorer det, for det er ikke noe fint. Men jeg skal male det, så just try to ignore that. Jeg skal male det, og jeg skal vise dere sluttresultatet uansett. Men foran her så har jeg i hvert fall skrevet Dina, og sånn her ser det inni ut. Du åpner bare den. Og der har du innvendig. Den har også en liten hylle der også. Og der nede har du plass til litt forskjellig. Det var i hvert fall plass til litt forskjellig der. Og det er magnetisk, og det er sånn faktisk et high school-skap ser ut. Og jeg tenker liksom jeg skal prøve å gjøre det litt sånn high school, så jeg får litt sånn motivasjon for året som kommer. Og hele skapet i seg selv fikk jeg gratis på Finn, så det var nice. Men nå skal vi dekorere inn i det her, og jeg skal vise dere hva jeg har kjøpt til my school-skap. Ok, jeg vet ikke om dere ser her. Men her har vi i hvert fall skoleskapet mitt. Oi, ikke det der. Og jeg skal vise dere hva jeg har kjøpt inn til det her. Så første var på Biltema, så kjøpte jeg denne notatblokka her. Med magnet bakpå, så den skal jeg feste rett på innsida her. Oi, vi setter den der. Så jeg liksom kan notere og do notes on that. Neste ting jeg kjøpte var disse to tingene her fra Clas Ohlson. Denne permen her, de var på tilbud til sånn 30 kroner, og det er sånn mykt stoff. Dette er en sånn perm man kan sette inn, se bare for alt den her, inn litt sånn ark og sånn. Og den tenker jeg egentlig bare sette helt øverst. Nei, den har kanskje ikke plass der. Jo da, hvis jeg setter den på skrå inn sånn. Oi, sånn vet du, der var den, den var ment at den skulle stå der. Og så kjøpte jeg en til ting på Clas Ohlson, den er jo pakket inn i plass. Men det her er altså en sånn til, og den lukter litt spesielt. Og her kan jeg altså ha, det er igjen sånn stoff, den tenkte jeg skulle stå. Der satt den jo helt perfekt, vi finner ut av det, vi finner faktisk ut av det. På ark, nei, på, herregud, normalt så kjøpte jeg denne lille lunsjposen her, som står Bon Appetit. Eller lunsjvesken, det skal holde maten kald hvis du har noen kjøleelementer. Og midlertidig plass, jeg skal sette den, jeg skal bare rive av den lappen her, sånn. Nemlig, det er en sånn liten krok på siden her. Det er en liten krok her. Som jeg liksom har lyst til å sette den litt på siden her. Altså, se så kult! Den har bare blitt til nå. Videre så var jeg på Biltema igjen, og her så kjøpte jeg noen rosa magneter, som også skal henge på skapet. Og der skal de bare, jeg tenkte bare, jeg skal henge opp noen bilder og sånn, kanskje. Der mistet jeg halvparten av, jeg mistet alle, utenom en ned på bakken. De skal i hvert fall henge litt rundt sånn på skapet, tenkte jeg. Sånn tenkte jeg liksom, og så henge et eller annet sånn, for eksempel timeplan som jeg får fra skolen, henge det opp på denne siden her. På Biltema også, så kjøpte jeg den her, og den er så tom. Den her, og den var dessverre bare blå. Jeg tror liksom alt var blått der. Det tror jeg fordi Biltema-logoen er blå, så derfor ble det blå. Men se på de syke metallknottene her. Sikkert fordi den veier så mye at jeg var litt redd for at den ikke skulle. Men den her har ikke plass liksom akkurat på selve der. Men jeg har plass inni her, men jeg føler liksom det blir litt well too much. Så jeg vet ikke om jeg skal ha den. Kommenter under om dere vil jeg skal ha den. Nå sitter den støkk, mer eller mindre. Skal jeg ha den liksom rett
under her. Ellers kan du sette den der og ha drikke og litt sånn forskjellig. Midlertidig så bare presser jeg den inn her. Videre så kjøpte jeg... nei, jeg kjøpte ikke, men jeg tok med det her fra oppefra faktisk. Det er en sånn magnetisk kjøleskapsholder, et eller annet. Til å ha tusjer og sånn oppi. Jeg tror den er fra IKEA. Det står ikke hvor den er fra, men jeg tror ikke helt sikkert at den er fra IKEA. Den skal bare fettes rett, mest sannsynlig rett ved siden av notatblokka der. Og så har jeg nemlig kjøpt som... Kjøpte det her settet med tusjer fra normal til 30 kroner, tror jeg. 36 kroner, eller noe sånt. Og det er... Hvor mange tusjer er det oppi? Ja, 30 tusjer. Så det jeg bare skal gjøre er å bare ta hele greia her. Jeg fikk også noen klistermerker fra dere i... jeg har brukt en del av de. Men jeg har lyst til å bruke noen på skapet. Jeg kan virkelig ikke tenke meg om jeg skal ha dem ut på. Jeg vil ha dem ut på. It's a vibe to ha dem ut på skapet. Good vibes only. Vi klistrer det litt sånn skrått ned på her. Så blir det en blomsterbukett. Den klistrer vi hvor da? Kanskje her oppe? Den her oppe. Vi har en vannmelon, en person som surfer på en vannmelon. Der svømmer den der nede, og så er det siste, det tenker jeg går rett over navnet mitt her, det er Lemonade. Ok, så jeg har også kjøpt meg blått lys som jeg skal ha i skapet. Nå ordnet jeg det sånn at det lyser liksom helt på siden, så tok jeg det over der. Og så ser det som en stjernehimmel i my skap. Jeg elsker det. Jeg digger det. Her i bånd så får sekken min plass, som jeg tenker jeg burde prøve å sette her inn hver gang. Det jeg har gjort nå er at jeg har satt i parfyme der, og vannflaska mi som står navnet mitt på der. Og jeg har satt inn hårspray der, sånn greier. Og så har jeg litt mer jeg skal fylle der. Så det var i hvert fall mitt skap. Jeg er veldig fornøyd med det. Jeg håper at det liksom gir meg motivasjon til skolestart. Fordi, skal vi helt ærlig, har ikke vært så motivert. I hvert fall andre ordet. Andre VG2. Og jeg føler liksom fortsatt ikke jeg er motivert. Jeg skal fylle penalus mitt. Og penalus i år kommer jeg til å bruke som jeg har brukt helt siden. Jeg tror jeg har brukt det siden 9. 10. klasse. Nei, 9. eller 8. klasse. Det er fordi jeg liker litt at den er igjennom med meg hele veien. Jeg synes helt ærlig det er et veldig greit penalus som har plass til utrolig mye. Jeg tror jeg kjøpte det på ARK en gang i tiden. Nå tenkte jeg å vise dere hva som ligger oppi det her depressive penaluset her som jeg hadde fra andre året. Ok, så det første jeg finner her er en lip oil som er veldig dårlig. Kjøp den på normal. Ikke til å anbefale. Den føles som... Den er veldig ekkel, da. Denne blyanten er ikke min engang. Jeg fikk låne den av Tiril, venninna mi. Og jeg har beholdt den siden, og jeg har drivet å tygge på henne, så hun vil ikke ha den tilbake uansett. Denne fargen synes jeg er skikkelig stygg. Altså, sånn, det er en sånn stygg rosa farge, som er sånn der... Det er så kjedelig å bruke den fargen, for man bruker det overalt, så jeg liker ikke den her. Jeg liker pastellfarger, og de har jeg faktisk ikke fått kjøpt inn enda, men jeg skal kjøpe inn pastellfarger i markeringstusjer. En åpen blyantspisser her. En Daim-sjokolade. Den her er egentlig stjålet, eller det er ikke stjeling. Jeg fant den på bakken, så tok jeg den. Så hvis noen savner denne markeringstusjen her, jeg har den. Jeg måtte bare låne den en gang, og så har den bare vært i penaluset mitt siden. Nå som penaluset mitt er tomt, så tenker jeg å fylle det med dere, og skal vise dere hva slags ting jeg har kjøpt. Ok, så det her er noen av tingene jeg skal ha med meg. Dette er ikke noe sponset ark eller noe sånt. Det er bare det at jeg skal... Det er liksom sånn nytt jeg har kjøpt, da. Så det jeg i hvert fall skal ha er disse pastelltusjene her. Jeg elsker pastellfarger, og det får meg til å få motivasjon av skole. Så de skal rett opp i penalus mitt. Jeg pleier alltid å sette det rett opp i den største lomma her på siden. Linjal er alltid lurt å ha med. Passer. Jeg pleier egentlig alltid å sette den i ytterste lomma her, for jeg bruker den mindre. Disse to blyantene her, folkens. Seriøst, dere får kjøpt de sikkert på overalt. Det her er merket på de. De er så sykt gode blyanter. De holder så lenge, og de er gode å skrive med. Jeg kan skrive 100 år med de. Jeg må bare spisse de. Skal jeg gjøre med en gang. Look at that. Nå har vi fresh spisset blyanter til skolestart. Så kommer vi til to penner som jeg har hatt gjennom forrige skoleår også. Den her er basic. Easy, men jeg er ikke så glad i den, fordi blekket hopper.
tepper, om det går an å si. Og så har vi den røde her. Den er utrolig god. Den elsker jeg, så den kommer jeg til å beholde. Jeg må kjøpe meg en ny, for jeg vet ikke hvor man finner den engang. Og så disse lappene her, som du kan sette mellom boksider. Eventuelt hvis du har noen viktige notater, så kan du klistre det imellom sånn. Så kan du bla den opp på riktig side. Har også med meg den her post-it-lappene her, som små post-it. Så har vi altså min all-time favorite blyantspisser. Brukt den flere ganger. Og dere så meg i fjor, hvis dere så på min back-to-school-haul i fjor. Så kjøpte jeg litt sånn stash. Jeg kjøpte blant annet en sånn pen som gikk opp. Men den har jeg mistet. For jeg har nemlig kjøpt noe i samme kolleksjon som den her. De har fått inn mer i år. Så jeg måtte bare. Så i år så har de altså, for det første, den her er ganske brukt. Så jeg tenkte jeg skulle kaste den. Jeg kan sikkert gi den til Dennis, fordi han bryr seg ikke om det er sånn teite viskler. Så bytte jeg den inn med en knæsj ny igjen. Så da har vi ny viskler til skolestart. Jeg kjøpte i samme type greier, så er det altså en limstift. Altså, folkens, disse blyantene her er fargerike over hele veien, måtte jeg på å si. Vet ikke hvordan de er å skrive med, vet ikke om de knekker fort eller noe, men jeg hadde lyst til å prøve de her. Og så kunne de nesten trodde at det her var denne pressepennen, men de har kommet med penn, i stedet for sånn blyantpenn. Videre så kjøpte jeg denne vanlige pennen igjen. Denne kjøpte jeg på faktisk Nille, og jeg synes den var så god, for det her er sånn blekkpenn. En sort blekkpenn som er liksom litt sånn rennende. Og pennene setter jeg i hovedlomma, holdt jeg på å si. Og så setter jeg limstiften i den mindre siden her. Og så burde jeg vel kanskje sette den her i hovedlomma. Så vi har altså, penalsen mitt er nå fullpakka. Vi har masse stasher oppi. Og som dere kanskje så er ryggsekken min i år skal være denne her. Lille douchebaggen i sort. Den her tror jeg er mange liter enn den her. Jeg tror den er 15 liter. Nå skal jeg vise dere hva jeg har oppi sekken min. Og det første som skal være med oppi er skolepesten min. Det får vi på skolen. Jeg har klistret ett klistermerke på den. Jeg tror egentlig ikke jeg får lov, fordi de sa det ikke var lov, men nå gjør jeg det. Det må være oppi. Og PC-laderen. PC-lader. Jeg skal bare si dere, PC-en veier et tonn. Kan det ikke komme noen lettere PC-er? Fordi jeg mener det. Jeg kjenner når jeg går ut, og jeg bare, oi, jeg har glemt PC-en, for jeg kjenner forskjell på vekten. Videre så har jeg jo tre ulike notatbøker i ulike farger. Hvor er den siste? Vet du hva, jeg føler jeg har gitt opp livet litt her nå. Så jeg elsker de her. Jeg kjøpte de på Dollar Store, av alle ting. Og de er så utrolig gode. Jeg må nok ha flere notatbøkker, men skal jeg være helt ærlig, så vet jeg ikke hvor mange fag jeg har. Og jeg vet liksom ikke, jeg har ikke kommet helt til lærerne heller. Og det er et sånt skoletips. Hvis dere skal begynne på videregående, eventuelt ungdomsskolen, så er det veldig mange lærere som velger å bare ta powerpointer. Og hvis det er powerpointer de går igjennom, så er det nesten ikke vits å notere ned i notatbøker. For de har null respekt. De fleste lærere har null respekt. De bare slider til neste side når de har snakket ferdig. Og de snakker jo selvfølgelig ikke en hastighet som en, jeg vet ikke, kjempelav hastighet. De skal fortest mulig gjennom den powerpointen, og da rekker du ikke å notere ned. Og nå, folkens, nå har vi kommet til det lille delen av videoen hvor jeg viser min emergency kit. Så det første jeg har valgt å ha med emergency kitet mitt er rett og slett en hand gel antibak med lukt av sitrus. Og denne lukten er bare så godt. Og det er så greit, for vi har kantine, og den lukter jo amazing godt. Jeg liker de her fra Bubble, de her får du kjøpt på. Vet du hvertfall hvorfor kjøpte de på Fredrik og Louisa, og de er også i vannmelon sent. Hårstrikk, folkens. Det er alltid en som glemmer hårstrikk. De fleste gangene er det meg, og det er irriterende. Deodorant, veldig kjekt å ha deodorant med, for å si sånn. Så har jeg denne topakkeren her med, hva heter det, plaster. Altid kjekt, papirkutt er noe voldsomt vondt, og da er det greit å ha plaster. Jeg har også med antibak wipes, som er veldig kjekt hvis du skulle komme med et tilfelle hvor du bare må ha noen wipes og bare tørke av. Så har jeg med meg leppepomade, altid kjekt, spesielt på vinteren. Nå gikk den fra hverandre her.
en liten parfyme. Du får ofte kjøpt de små parfymene på normal, veldig billig. Det er parasetter, parasett, fordi at hvis du får vondt i magen eller et eller annet på skolen, så er det så vanskelig å få tak i parasett, fordi helsesøster de gir så vidt ut, fordi det er sånn, jeg kan ta annerledes, bare sånn, jeg har ikke tenkt det, jeg har bare ikke lyst til å gå hjem, fordi at jeg har så vondt i magen, og det hjelper med parasett, jeg vet det gjør det. Så er det skikkelig, sånn, enten vondt i magen, vondt i sjukt, vondt i hodet for eksempel, det skjer jo, og du kan ikke dra på butikken og kjøpe det, for du må være 18 ofte, så derfor er det kjekt å ha med. Har jeg kommet på en veldig egen emergency-greie, som jeg tror ingen... Jeg har ikke sett dette på Pinterest en gang, men det er noe jeg kommer til, som kommer til å redde meg litt. Det er nemlig å ta med en gym-shorts. Det bruker ikke mye plass, det tar ikke mye plass. Sett den i kittet ditt. Og det er fordi at hvis du glemmer gymtøy, så får du anmerkning. Og jeg hater det så sykt, for det er sånn, du glemte deg en dag, og du skal få anmerkning, virkelig. Og jeg fikk anmerkning en gang, og jeg var med på hele gymgen-greia. Jeg satsa like hardt med mine egne klær, men jeg fikk fortsatt anmerkning for glemt tøy. Og det er litt lettere, det er lett å komme unna hvis du har en gymshorts, for da kan du egentlig bare gå i hettegenseren, du kan bare si at du fryser litt, liksom. Det går helt fint, så folkens, gjør det, så har dere alltid gymshorts, og da får dere aldri anmerkning. Den skal rett ned i sekken min. Jeg vet ikke hvor vi skal ha den. Her skal vi ha den der. I fjor så hadde jeg ikke en sånn her, hva heter det, mappe. Jeg valgte ikke å ha det. Jeg angrer på det. Vi fikk faktisk papir, og det mistet det her, og det krøllet seg i sekken. Det er kjekt å ha en sånn, hva heter det, perm du kan ha papir i. Så skal jeg ha med denne Bon Appetit med matboks. Jeg har skaffet meg en matboks. Jeg har jo masse forskjellige matbokser, men en av de er i hvert fall den her, som er pink. Kan være sånn, åpne sånn. Det er kjølepose holder. Og så har jeg et mini kjøleelement som skal oppi der. Vannflasken jeg har kjørt i år er rett og slett ganske billig. Det er den her Imsdal. Og jeg visste ikke de hadde Imsdal med en lyserosa farge. Jeg vet ikke om dere kan se det. Den har en lyserosa farge, for den her var i sånn fersken peach smak. Så skal jeg gå, ikke med denne outfitten, men skal ha den, og this lunch bag, walking through. Ok, folkens, så det er det jeg skal ha på første skoledag, eller ha med på skolen min, forhåpentligvis resten av skoleåret. Og dagens shoutout, det går til Maja. Tusen takk for at du har sett og liket og abonnert på meg, og tenk at vi har 9000 subs, det er helt sykt. Jeg gleder meg så til forhåpentligvis en dag, at når 10.000 blir bare så sykt. Og jeg kan bare ikke takke dere mer. Og jeg gleder meg allerede til videre på denne kanalen, hvordan det skal gå. Så håper jeg ser deg i min neste video. Ha det!